Ja. Blås ut gjennom nesen din. Ja, finner du? Nei, ikke, bare slå den bare. Blås. Det var tett, eller? Det var tett. Det er ikke at han skal lytte rett her. Ja, han lytter til den, og han driver der oppe. Ja. Er du ok? Mhm. Blås. Ja. Ja. Det er fint. Nei, det er ok. Otilia! Ja, blås. Der, ja! Da sa det slutt. Ja, jeg fikk det litt mye her. Ja, du har nok vært med litt for lenge. Ja, ja. Ja. Nå sitter den nedbærs her. Husk. Husk noen av den. Husk noen mange. Slapp av. Ok? Husk noen av den. Se på meg hele tiden. Blås. Jeg vil ikke se på deg. En til. En til. Salt på en takk. Flott, da kan du stoppe. Du kan gi meg salt.